Leksjon 1. Merkevaresynlighet. Du har rett. En brukervennlig nettside øker definitivt merkevarens synlighet. Ekte. Det gir en hyggelig opplevelse for besøkende, oppmuntrer dem til å komme tilbake. Dessuten kan et godt designet nettsted også drive salg. Absolutt. Å konvertere besøkende til kunder er det endelige målet. Jeg opplever ofte at klarhet og enkel navigering utgjør en stor forskjell. Ja. Det er viktig å skape et innbydende nettmiljø for brukerne. Kanskje vi bør utforske noen vellykkede nettsteddesign for inspirasjon. Det høres ut som en fantastisk idé. Her er det laget engasjerende plattformer som tiltrekker kunder. Ja. Måtte vår innsats føre til vellykkede resultater for satsingene våre. Leksjon 2. En himmelsk diskusjon. Da Galileo kunngjorde at han trodde på Copernicus sin teori, at jorden roterte rundt solen, ble noen tjenestemenn ganske overrasket. Ja, jeg kan bare forestille meg oppstyret det forårsaket blant datidens vitenskapelige miljø og religiøse myndigheter. Faktisk. Det var en dristig uttalelse som utfordret tidens langvarige tro. Det må ha vært utrolig vanskelig for ham å stå ved sin overbevisning mot en så formidabel motstand. Absolutt. Galileo var en sann pioner i jakten på vitenskapelig sannhet. Kanskje vi burde utforske mer om hvordan oppdagelsene hans endret vår forståelse av universet. Det høres ut som en fascinerende idé. Arbeidet hans la grunnlaget for moderne astronomi. Her er det feire motet til de som våger å utfordre status quo. Ja. Måtte vi alltid søke kunnskap og sannhet i våre egne sysler. Leksjon 3. Duftende preferanser. Jeg foretrekker lavendel og vanilje, de har en beroligende effekt på meg. De duftene er fantastiske. Spesielt lavendel er kjent for sine avslappende egenskaper. Ja. Jeg bruker ofte lavendel eterisk olje for å slappe av etter en lang dag. Det høres herlig ut. Jeg tror dufter kan påvirke humøret vårt og vel være betydelig. Absolutt. Vanilje har en varm og beroligende aroma som alltid gjør meg rolig. Jeg er enig. Det minner meg om å bake småkaker med bestemor i ferien. Kanskje vi bør utforske noen duftlys eller oljediffusorer sammen. Det er en utmerket idé. Her er for å skape en fredelig atmosfære i hjemmene våre. Ja. Måtte våre rom fylles med beroligende dufter og ro. Leksjon 4. Handleplaner. Ikke ennå. Jeg planlegger å besøke forskjellige butikker for å se hva de har tilgjengelig. Det høres ut som en smart tilnærming. Å utforske ulike alternativer fører ofte til bedre valg. Faktisk. Jeg vil sikre at jeg finner de beste tilbudene og kvalitetsvarene for mine behov. Absolutt. Kanskje vi kunne gjøre en dag ut av det og handle sammen? Det er en fantastisk idé. Det ville vært morsommere å ha selskap mens du surfer. Ja. I tillegg kan vi gi hverandre meninger om hva som ser bra ut.
La oss lage en liste over butikkene vi ønsker å besøke før vi drar. Her er et vellykket shoppingeventyr fylt med morsomme og flotte funn. Ja. Måtte dagen vår bli produktiv og hyggelig. Leksjon 5. Fjernkontrollsøk. Har du forresten sett fjernkontroll? Ja, jeg la den på salongbordet tidligere i dag. Det forklarer hvorfor jeg ikke fant den. Jeg lette overalt. Jeg forstår. Det ser alltid ut til å gjemme seg på de mest åpenbare stedene, gjør det ikke? Absolutt. Kanskje vi bør utpeke et spesifikt sted for det i fremtiden. Det er en strålende idé. Det ville spare oss for både tid og frustrasjon. La oss gjøre det til en vane og sette den tilbake på den angitte plassen etter bruk. Dette er for å opprettholde et ryddigere oppholdsrom og unngå unødvendige søk. Ja. Måtte hjemmet vårt være organisert og lett å navigere. Leksjon 6. Forberedelse av måltid. Er det noe mer vi trenger til måltidet? Jeg tror det er det. La oss gå til kjøkkenet for å begynne å forberede. Perfekt. Jeg er spent på hvordan alt vil bli. Jeg også. Å lage mat sammen gjør det alltid morsommere. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å lage et måltid som et lag. Absolutt. I tillegg lar det oss dele våre kulinariske ferdigheter med hverandre. Jeg skal ta med ingrediensene. Hva skal jeg begynne med? Kanskje du kan hakke grønnsakene mens jeg lager sausen? Her er et deilig måltid og morsomme matlagingsøyeblikk sammen. Leksjon 7. Transportalternativer. Transport i disse byene kan til tider være ganske utfordrende. Jeg er enig. Å leie en bil vil være ideelt for å utforske området mer fritt. Ja. Det gir større fleksibilitet til å besøke forskjellige attraksjoner i vårt eget tempo. I tillegg kunne vi enkelt stoppe på interessante steder underveis. Nøyaktig. Å ha en bil vil forbedre vår generelle opplevelse betydelig. Jeg opplever ofte at offentlig transport mangler bekvemmeligheten vi trenger for et skikkelig eventyr. Ekte. Det kan være begrensende når du prøver å nå bestemte destinasjoner. La oss se nærmere på utleiealternativer og planlegge reiseruten vår deretter. Her er for å planlegge en spennende reise fylt med utforskning og oppdagelse. Leksjon 8. Stilig, men rimelig. Jeg har lett etter gardiner som er stilige, men likevel rimelige. Jeg skjønner. Det kan være litt av en utfordring å finne den perfekte balansen. Jeg vil at de skal forbedre rommet uten å tære på. Absolutt. Stilig innredning trenger ikke alltid ha en høy pris. Installerte du dem selv, eller leide du noen til å gjøre det? Jeg installerte dem selv, og det var overraskende enkelt. Det er imponerende. Kanskje jeg burde prøve å gjøre det samme når jeg finner de riktige. Ja.
DIY-prosjekter kan være givende og spare deg for penger. Her er for å skape en vakker plass uten å bruke for mye. Leksjon 9. Tropisk paradis. Har du noen gang vært i et tropisk paradis før? Ja, jeg dro til Bali i fjor, og det var helt fantastisk. Bali er kjent for sine fantastiske strender og livlige kultur. Faktisk. Solnedgangene var magiske, og maten var deilig. Jeg har alltid hatt lyst til å oppleve det frodige landskapet og det varme vannet. Du må. Det er noe forringende ved å være på et så vakkert sted. Kanskje vi kunne planlegge en tur sammen for å utforske et tropisk reisemål. Det høres ut som en fantastisk idé. La oss begynne å drømme om vårt neste eventyr. Her er til fremtidige reiser fylt med sol, sand og uforglemmelige minner. Leksjon 10. Vekten til et navn. Dette navnet definerer oss alle, det har en betydelig vekt i livene våre. Ja. Det forplikter oss til å leve opp til verdiene knyttet til det. Absolutt. Navn kan forme våre identiteter og oppfatninger i samfunnet. Det er fascinerende hvor stor innflytelse et navn kan ha på våre opplevelser. Jeg lurer ofte på hvordan folk oppfatter oss basert på navnene våre alene. Det er en spennende tanke. Kanskje vi bør utforske betydningen bak navnene våre. Ja. Å forstå historien kan gi oss dypere innsikt i oss selv. Her er for å omfavne kraften i navnene våre historiene de forteller. Faktisk. Måtte vi fortsette å ære våre identiteter i alt vi gjør. Leksjon 11. Historiske leksjoner. Ford Pinto-saken er en av mange som peker på behovet for regjeringer å sette sikkerhetsstandarder. Absolutt. Den fremhever viktigheten av regelverk for å beskytte forbrukerne. Ingen virksomhet ønsker å gå på akkord med sikkerhet for profitt, men historien viser noe annet. Nøyaktig. Det er avgjørende for bedrifter å prioritere etisk praksis, offentlig trivsel. Kanskje dette fungerer som en påminnelse for oss om å støtte virksomheter som opprettholder disse verdiene. Ja. Våre valg som forbrukere kan påvirke selskapets atferd betydelig. La oss gå inn for åpenhet og sikkerhet i alle aspekter av virksomheten. Her er det å ta informerte beslutninger som fremmer en tryggere markedsplass. Faktisk. Sammen kan vi oppmuntre til positiv endring i bransjen. Leksjon 12. Utforske aktiviteter. Å utforske nye steder er alltid spennende. Hvilke aktiviteter har du i tankene? Jeg vil prøve snorkling. Det virker som en fantastisk måte å se livet i havet på nært hold. Det høres fantastisk ut. Undervannsverdenen er full av livlige farger og fascinerende skapninger. Ja. Jeg har alltid ønsket å oppleve svømme langs fisk og korallrev. Kanskje vi også kan besøke et lokalt dyrereservat for å lære om regionens biologiske mangfold. Det er en fantastisk idé. Det er så mye å oppdage hvis vi holder et åpent sinn.
La oss lage en liste over aktiviteter for å sikre at vi maksimerer eventyret vårt. Jeg er begeistret. Her er til vår utforskning og minne vi vil skape. Absolutt. Måtte vår reise være fylt med spenning og oppdagelse. Leksjon 13. Frihet og tro. Denne generasjonen tyskere har fortjent retten til å være fri, inkludert retten til å ytre seg. Jeg er helt enig. Det er viktig å anerkjenne kampene de møtte for å oppnå denne friheten. Ja. Tro på deres evne til å overvinne motgang er et sterkt bevis på motstandskraft. Det er bemerkelsesverdig hvordan historisk kontekst former verdiene i et samfunn. Faktisk. Hver generasjon bidrar til den pågående fortellingen om frihet og rettigheter. Kanskje vi bør utforske mer om hvordan disse verdiene opprettholdes i dagens tid. Det høres spennende ut. Å forstå historien kan lede oss mot en bedre fremtid. Her er det lære av fortiden og gå inn for frihet i nåtiden. Absolutt. Sammen kan vi fremme bevissthet og verdsettelse av disse rettighetene. Leksjon 14. Lære av andre. Å observere andre for veiledning kan være utrolig gunstig. Jeg håper jeg kan tilpasse meg raskt til deres metoder og tilnærminger. Det er en klok tilnærming. Å lære av de som har erfaring kan akselerere veksten din. Ja. Jeg opplever ofte at små tips og triks kan utgjøre en betydelig forskjell. Nøyaktig. Det er som å ha en personlig mentor uten den formelle ordningen. Jeg skal ta notater om effektiv praksis og innlemme dem i rutinen min. En god idé. Kanskje vi til og med kunne ha diskusjoner om hva vi lærer. Ja. Å dele innsikt kan øke forståelsen vår og oppmuntre til samarbeid. Her er det å omfavne andres visdom og vokse sammen. Leksjon 15. Innkjøp av dagligvarer. Produktavdelingen er full av frukt og grønnsaker, noe som alltid er en fryd. Jeg er enig. Det er inspirerende å se så mange ferske alternativer tilgjengelig. Ekspeditørene sprayer vann på fruktene for å holde dem levende og tiltalende. Ja. Det får absolutt alt til å se mer fristende ut, gjør det ikke? Absolutt. Jeg finner meg ofte tiltrukket av de lyse fargene og friske duftene. Det er som en fest for sansene. Jeg kan aldri motstå å plukke opp noen ekstra ting. Samme her. Kanskje vi burde lage en plan for en matlaging etter shopping. Det høres fantastisk ut. Ferske råvarer gir deilige måltider. Her er det smakfulle retter og en fruktbar shoppingopplevelse. Leksjon 16. Kaffeglede. Jeg elsker kombinasjonen av fyldig espresso og glatt, dampet melk. Det er virkelig en fyrstikk lage i kaffehimmelen, er det ikke? Faktisk. Måten de blander sammen skaper en harmonisk smaksprofil. Dessuten er aromaen rett og slett guddommelig. Det kan lysne opp dagen til hvem som helst. Jeg opplever ofte at jeg dagdrømmer om den perfekte koppen kaffe. Ja,
Den unnvikende, perfekte koppen, det er som å søke den hellige gral av drikkevarer. Nøyaktig. Jeg er overbevist om at hver kaffeentusiast har sin egen versjon av den. Kanskje vi bør ta fatt på en søken etter å finne byens beste kaffe sammen? Jeg tar gjerne den utfordringen. La oss dokumentere funnene våre. Leksjon 17. Tilgang til bassenget. Er det noen ekstra kostnader for bruk av bassenget? Nei, tilgang til bassenget er inkludert i prisen for oppholdet, noe som er fantastisk. Det er fantastisk. En forfriskende dukkert etter en lang dag er ganske tiltalende. Absolutt. Det er den perfekte måten å slappe av på. I tillegg er å slappe av ved bassenget med en god bok en herlig måte å tilbringe en ettermiddag på. Ja. Det høres ut som en miniferie i ferien vår. Da skal jeg sørge for å pakke badedrakten min. God idé. Vi må utnytte fasilitetene som er tilgjengelig best mulig. Her er solfylte dager og forfriskende svømmetur. Leksjon 18. Thailand-tur. Hei. Jeg har det bra, takk. Ja, jeg hadde en fantastisk tur til Thailand. Det var virkelig uforglemmelig. Det høres fantastisk ut. Hva var noen av høydepunktene på eventyret ditt? De pulserende markedene var en fest for sansene, fylt med farger og dufter overalt. Jeg kan bare forestille meg. Prøvde du noen spennende retter mens du var der? Å, absolutt. Gatematen var en kulinarisk nytelse, spesielt pad thai. Jeg har hørt at det er et must-prøve. Har du også utforsket noen templer? Ja. De intrikate designene og historien bak dem var fascinerende. Jeg vil gjerne høre mer om dine erfaringer, de høres fortryllende ut. Jeg skal fornøye deg med historier over kaffen. Jeg har mange historier å dele. Leksjon 19. Håp og haster. Det har noen gang vært så mye hastverk i ordene, håpets fremtid. Faktisk. Det er bemerkelsesverdig hvordan disse ordene gir gjenklang hos så mange mennesker. Men selv å vite hvor viktig håp er, kan være overveldende. Det kan det absolutt. Presset for å leve opp til slike forventninger er enormt. Ja. Det er som å bære vekten av verden på sine skuldre. Likevel gir håp også motivasjon til å strebe etter en bedre fremtid. Helt riktig. Det er et tveegget sverd som balanserer haster med oppmuntring. Ja. Kanskje det er i den balansen vi finner vår styrke. En fantastisk innsikt. La oss holde på det håpet mens vi navigerer våre reiser. Leksjon 20. Innendørs hageprosjekt. Å starte dette innendørs hageprosjektet høres fantastisk ut. Det vil gi så mye liv til rommet vårt. Faktisk. Det er noe utrolig tilfredsstillende med å pleie planter. Jeg kan allerede se for meg det livlige grøntområdet som får hjemmet vårt til å føles mer innbydende. Ja. I tillegg er det en fantastisk måte å forbedre luftkvaliteten innendørs. Nettopp. Jeg tror planter har en magisk evne til å forvandle et rom.
Og gleden ved å se den vokse er uten sidestykke. Kanskje vi bør velge en rekke planter for å lage en minijungel. Det ville vært herlig. En blanding av blomster, urter og grønne blader ville være perfekt. Jeg gleder meg til å komme i gang. La oss lage en liste over hva vi ønsker å inkludere. Leksjon 21, et humoristisk øyeblikk. Tårene trillet nedover kinnene hans da han sa at jeg så veldig morsom ut med den brune papirposen klistret til ansiktet mitt. Å kjære, det høres morsomt ut. Hva førte til en slik knipe? Jeg forsøkte å frakte dagligvarer, og vel, la oss bare si at posen hadde andre planer. Det ser ut til at væsker til tider har en rampete ånd. Faktisk. Jeg begynte å le også, for det var et godt syn. Jeg kan bare forestille meg. Klarte du å fange øyeblikket på kamera? Dessverre gjorde jeg det ikke, men jeg vil for alltid huske hendelsen. En lærdom, sikre alltid dagligvarer på riktig måte. Helt riktig. Jeg skal aldri undervurdere en papirpose igjen. Leksjon 22, naturens mesterverk. Elven har skapt sin egen Grand Canyon gjennom år med irådøing av steinete bredder. Det er et bemerkelsesverdig fenomen. Naturen har virkelig en måte å skulpturere landskapet på. Faktisk. Det minner meg om hvordan tid kan ha en dyp innvirkning på omgivelsene våre. Ja, og det er fascinerende å tenke på hvor lang tid det tok før et slikt mesterverk ble til. Tenk deg historiene som elven kunne fortelle hvis den bare kunne snakke. Og, jeg kan bare forestille meg. Den har sannsynligvis vært vitne til utallige eventyr og endringer. Kanskje vi bør besøke Canyon og utforske den skjønnhet på egen hånd. Det høres herlig ut. Jeg ville elske å se de intrikate detaljene skåret ut av vannet. La oss planlegge en tur og ta noen bilder for å fange øyeblikket. Leksjon 23, spontane avgjørelser. Egentlig ikke. Jeg bestemmer som regel hva jeg skal spise for øyeblikket. Det kan absolutt føre til noen interessante kulinariske opplevelser. Faktisk. Måltidene mine blir ofte til en hyggelig overraskelse, eller noen ganger en komisk katastrofe. Jeg kan tenke meg. Det må være som å spille et slag kulinarisk rulett. Nettopp. En dag kan jeg ende opp med gourmetpasta, og den neste, en tvilsom sandwich. Du holder i det minste matopplevelsene spennende. Ekte. Jeg liker å tenke på det som et eventyr med hvert måltid. Kanskje du bør vurdere å lage matdagbok for å dokumentere disse spontane valgene. Det er en spennende idé. Det kan bli en samling av mine gastronomiske eskapader. Leksjon 24, matlagingsideer. Nudler og ricottaost høres herlig ut. Er det noe mer du vil legge til? Hva med grønnsaker som spinat eller paprika for å gi litt farge og næring? Det er et utmerket forslag. Friske grønnsaker ville heve retten vakkert. Nøyaktig. En fargeklatt gjør alltid maten mer appetittvekkende.
Og det øker næringsverdien, noe som gjør det til et godt avrundet måltid. Helt riktig. Kanskje vi også kunne steke litt hvitløk for å gi det et aromatisk preg? Nå snakker du språket mitt. Hvitløk gjør alt bedre. Det gjør det virkelig. Et dryss urter kan også forsterke smaksprofilen. Denne retten er i ferd med å bli et kulinarisk mesterverk. Leksjon 25. Planlegging av eventyret vårt. Hei, hvordan har du det? Jeg har tenkt på vårt neste eventyr. Jeg har det bra, takk. Jeg er spent på å høre ideene dine for vår neste tur. Jeg trodde vi kunne utforske den nye turstien som nettopp åpnet seg. Det høres herlig ut. Jeg har hørt gode ting om utsikten fra toppen. Nøyaktig. Det sies å være ganske fantastisk, spesielt ved soloppgang. Jeg kan allerede se for meg det fantastiske landskapet badet i gyllent lys. La oss ikke glemme å pakke litt snacks til reisen. Ja. Vandring er alltid morsommere med deilige godbiter for hånden. Jeg skal tilberede litt stiblanding og granolabarer for å holde energien oppe. Leksjon 26. Lokal mat. God idé. Vi bør også lage en liste over lokale retter og prøve. Ja. Å utforske mat er en av de beste delene av å reise. Nøyaktig. Hver rett forteller en historie om kulturen. Absolutt. Det er som å smake på et stykke historie. Jeg gleder meg til å oppdage nye smaker og ingredienser. Jeg også. Har du noen spesifikke retter i tankene? Jeg har hørt mye om den berømte gatematen i området. Ja. Gatemat har ofte de mest autentiske smakene. I tillegg er det vanligvis rimeligere, noe som er en vinn-vinn. Leksjon 27. Rødalkossens. Har du noen gang tenkt på hvor interessant det er at kongen, keiseren og tsaren alle var søskenbarn? Absolutt. Det må ha gjort forholdet deres ganske komfortable, tror du ikke? Ja, deling av familiebånd må ha påvirket deres politikk og beslutninger betydelig. Jeg lurer på hvordan det påvirket kongedømmene deres og menneskene som bodde i dem. Det skapte sannsynligvis en følelse av enhet blant nasjonene deres, men også potensielle konflikter. Riktignok kan familielojalitet noen ganger kollidere med nasjonale interesser, og føre til komplekse situasjoner. Visste du at de ofte besøkte hverandre for å styrke båndene deres? Det er fascinerende. Tenk deg diskusjonene de må ha hatt under disse besøkene. De kunne ha delt strategier og ideer for sine respektive imperier. Leksjon 28. Finfesten. Har du hørt om kveldsfesten der Simpson fikk en bot på $200? Det gjorde jeg. Det er ganske overraskende, spesielt med tanke på at det skulle være en feiring. Nøyaktig. Jeg lurer på hva som førte til en så heftig bot på en festlig sammenkomst. Kanskje var det noen uventede hendelser som gikk ut av kontroll? Det er mulig. Det får deg til å tenke på hvor fort moro kan bli til trøbbel.
Ja, og det er en påminnelse om å alltid være oppmerksom på handlingene våre ved sosiale arrangementer. I løpet av de neste årene antar jeg at Nicole må tenke seg om 2 ganger før hun deltar på en annen fest. Sikkert. Det er en lærdom, og jeg håper hun deler den med vennene sine. Det kan hjelpe andre å unngå lignende situasjoner i fremtiden. Leksjon 29, sunn snacking. Du nevnte protein, grønnsaker og fullkorn. Det høres bra ut. Jeg er enig. Men hva synes du om snacks? Snacks er også viktig. De kan enten være sunne eller overbærende, avhengig av våre valg. Nøyaktig. Det handler om å finne en balanse som fungerer for kostholdet og livsstilen vår. Har du funnet noen sunne snacks du virkelig liker? Ja, jeg elsker yoghurt med frukt og nøtter. Det er både næringsrikt og deilig. Det høres fantastisk ut. Jeg går ofte for hummus med veigiepinner. Flott valg. Den er fullpakket med proteiner og holder deg mett lenger. Synes du vi bør utforske flere snacks sammen? Leksjon 30. Kreative valg. Du kan velge farger, mønstre og teksturer som du liker for rommet ditt. Ja. Det gjør en stor forskjell i å skape en personlig atmosfære, ikke sant? Absolutt. De riktige valgene kan forvandle et roms stemning fullstendig. Har du tenkt på hvilke farger du vil ha til ditt eget rom? Jeg lener meg mot beroligende blå og grønne farger. De føles forfriskende. Det høres deilig ut. Jeg foretrekker varme jordfarger. De får meg til å føle meg koselig. Å blande teksturer kan også gi dybde til designet, synes du ikke? Sikkert. Et mykt teppe med noen tremøbler kan skape en vakker kontrast. Jeg vil gjerne se hvordan forskjellige kombinasjoner kan endre den generelle følelsen.